Ja, velkommen til Villmark og konspirasjonspodden. Du tror det ikke før det spiller. Og da har vi lagt grunnlaget for det hva vi skal snakke om i dag. Ja, vi har laget oss litt kaffe. Hjertelig velkommen til ny podcast-episode da. Fra oss jegerpinglene. Ja, Terje, hva skal vi prate om i dag da? Nei, da ble det vel krigen i Ukraina, var ikke det vi pratet litt på før vi slo på kamera her da? Ja, for oss. jeg har jo nevnt det noen ganger. Ja, det er vel, folk mener vel det at Russland gikk inn uprovosert inn, var ikke det? Ja, det er jo noe som går igjen da, at det argumenteres med at det var en uprovosert invasjon av Ukraina. Og at det å på en måte bruke opp om så hele oljefondet på å gå inn i den krigen og støtte krigen mot Russland, det handler om at de vil invadere landområder og tilegne seg mer land, og at resten av Europa er det neste da. At det nærmest er som Wehrmacht, Tredje rike, Hitler, Tyskland. Det er sammenlignet med det. Ja. Men det er så mye som er propaganda når det gjelder sånn. Det er jo det det står, og det det sies, at den første liv som går tapt i krig, det er sannheten. Men jeg vil jo si det at skal du finne sannheten, så må du i hvert fall ikke se på NRK, TV 2, lese Dagbladet, VG eller høre på offisielle narrativ. For det er så mye propaganda, og egentlig så kunne vi satt det så enkelt som at det er å tenke selv. Du trenger hverken å se på NATO-land eller Russlands nyheter for å skjønne at hele narrativet med at Putin og Russland ønsker å erobre land, det henger ikke på greip. Det er jo liksom sånn man ser når man har en kriminalsak, så skal det finnes et motiv. Hvis det ikke finnes et motiv, så da faller aktoratets sak igjennom. Og Russland har rett og slett ikke behov for nye landområder. Russland er verdens største land. De har tilgang til enorme naturressurser. Det er for vart. Ja, for varmt. Ja. Kjempevindet på beina. Ja. Nå rigger det litt bakover da. Det må ikke bakover, ja. Ja. Var det varmere? Ja, der var det varmere, ja. Det var skikkelig vart. Det å tenke selv, fordi at Russland har 50% av verdens gassreserver, kjente gassreserver. De har 50% av verdens kull- og oljeforekomster. De har rikelig med metaller, gull og så videre, mineraler. Og i tillegg så har de verdens største områder. Russland er jo verdens største land. Store landområder med skog og jordbruksareal. Og som jeg nevnte i forrige podcast, også herfra, så er Russland selvforsynt på en måte som ingen andre nasjoner er. Russland trenger simpelthen ikke å erobre ekstra land. Det vil faktisk bare gi dem mer arbeid, mer utgifter, og de vil ikke tilføre seg noe de mangler, samme hvem andre land egentlig i Europa de invaderer. Men, og da kommer vi inn på det med krigen i Ukraina, Russland er opptatt av egen sikkerhet. Og det er ikke uten grunn. Det har vært stadig vekk. Napoleon, Hitler har forsøkt å erobre Russland. NATO omkretser Russland i dag. Derfor så er det veldig viktig i forhold til krigen i Ukraina å vite det historiske bakteppet, som har faktisk alt å si. I 1983 så reiste Gorbatsjov til Kanada. Han var ung og hadde sentralt verv i politbyrået.
og han skulle studere landbruket i Kanada. Og når han satt i fly over villmarka og jordbruksarealene i Kanada sammen med den fra ambassaden, da, russiske ambassaden, så kjente både han og han som jobbet i ambassaden at dette vil vi ha i Russland også. Vi vil ha den harde diktaturiske kommunismen bort. Det var faktisk allerede i 1983, forteller Gorbatsjov. Og allerede fra 1985 så begynte med reformer og selvstyre for alle regioner da. På den tida så var jo bare Ukraina var en region, et fylke i Sovjet. Og Gorbatsjov tok etter hvert kontakt med Ronald Reagan. Og så sa han til Ronald Reagan, vi har, jeg tror det var 300 000 soldater. 300 000 soldater i Øst-Tyskland. Hvis vi kan komme til en avtale der du lover at NATO ikke skal utvide 1 millimeter lenger øst, så skal jeg trekke ut alle sovjetrussiske soldater fra Øst-Tyskland, og dere kan forene Øst- og Vest-Tyskland og innlemme det til og med i NATO. Vi skal ikke stille oss til hinder for det. Men det under avtale om at dere ikke utvider noe østover i gamle sovjetland. Og Gorbatsjov han trekte ut sovjetiske tropper. Og etter det, som da Sovjet ble oppløst mer og mer under Glasnost og Gorbatsjov, så har NATO gått inn i en hel rekke tidligere sovjetiske land og østeuropeiske land. De har destabilisert de sittende myndigheter der. De har pøsa inn mangfoldige millioner dollar, brukt CIA, Pentagon, samarbeidet med forskjellige opposisjonelle krefter med egentlig sterke høyreekstreme ideologi, og har skapt da revolusjoner i de landene, hvor de har senere da, når de har styrtet de forskjellige myndighetene, så har de vendt seg, og så har de blitt NATO-medlem. Det har NATO og USA gjort i land etter land. Og i mange år så sa nåværende president Putin at Ukraina, it's the red line. Det det landet vi ikke vil godta. De gikk inn i Georgia, omkastet styret der. Og Russland, når myndighetene i nye regimet der angrep russiske minoriteter ved grensa, så gikk Russland inn. Kun så de sikret dem, og så stoppet dem. De på en måte prøvde ikke noe regimeendring. Men de sa det at Ukraina, det den røde linja. Og det jo blant annet fordi at Ukraina grenser så nært til Russland og Moskva, at når den nye nåværende sittende presidenten da, som ble innsatt av amerikanske interesser, og den brukte økonomi på å få han valgt, og få han som en nasjonalhelt gjennom TV-serie og sånn. Når han begynte å snakke om å utplassere raketter, kraftige raketter på grensa mot Russland som kunne nå Moskva, da var egentlig den avgjørende røde linjen krysset. Og under Maidan-opprøret, som var også et NATO-orkestret kupp i 2013 til 2014, så hadde de holdt på noen år med massive pengeoverføringer, bevæpning og undergravende arbeid i Ukraina. Det tidligere CIA-offiserer og sånn som har sagt at det har vært en bevisst policy, og de drev der, og Pentagon. Og de fikk også hjelp av penger og nettverket til Antifa-eier og grunnlegger, Georgios Soros. Han har sittet på CNN og skrytet åpent av at han har styrtet regimer, knekt økonomien til land og har bidratt til det. Han startet sin formue ved å angi andre jøder, og fikk da ta smykker og sånn når han var yngre. Jeg tror vel han av Khazar-folket, som kaller seg jøder, men ikke det. Så det sagt da. Men lederne og befolkningen i både Krim, Donetsk og Luhansk-regionen, når Maidan-kuppet skjedde, de nekta å godta kuppet, som skjedde mot en folkevalgt president, som var russisk-vennlig. Og før det kuppet, så var det ikke flertall i Ukraina for hverken NATO-medlemskap eller EU. De ønsket å knytte seg mer til Russland. Men etter det kuppet så ble det kjørt inn hundrevis på hundrevis av millioner dollar
De lagde TV-serie med Zelenskyj. Han var jo en sånn, ja, hva skal han si, dragartist og komiskuespiller som dem da kjørte, og så lagde de TV-serie Presidenten. Hvor han var heltemodig president i Ukraina under krig. Så det er jo helt klart at her var det planer bak. Og det også ble jo finansiert av, etter hva de sier, en slektning av Zelenskyj, som er Georgos Soros. Og Zelenskyj, han sitter jo nå med villaer og dyre herskapshus i både Frankrike, Florida og mange andre land som han har fått. Og han er jo stort sett ikke i Ukraina. Han kommer med noen gjesteopptredener når han er tilbake med flyet til Kiev. Ellers så er han rundt omkring i andre land og spiller en rolle da som president. Når disse da regionene ikke ville godta det kuppet, eller det som andre kaller et opprør, så var Azov-militsen, som CIA og sånn brukte til det kuppet, det er en åpen fascistisk, nazistisk milits, som er dem som regnes som hovedtyngden i Ukrainas hær. De regnes som spesialstyrke i dag. De var en paramilitær nazistisk gruppe fram til det kuppet. Dem sto rundt Kiev under Maidan-dagene og hindret folk, trua med å skyte dem, for de skulle komme som motdemonstranter og støtte deres folkevalgte president. Det stoppet Azov-militsen. Og når det endelig utløste kuppet og den sittende folkevalgte presidenten flykta da, til Russland, så fortelles det at de sto med våpen mot nakken på alle de folkevalgte, at de skulle utrope nyvalg, eller så fikk de et nakkeskudd. Og de var på vei til Krim, Azov-militsen. De hadde angrepet russere over flere steder i Ukraina, og begynte angrep mot Donetsk og Luhansk. Og når Krims befolkning og folkevalgte skjønte at de var på vei, så tok de kontakt med Russland, som hadde hovedbase for Svartehavsflåten der, fordi Krim opprinnelig er russisk. Det var bare en sovjetisk president som sa av hensyn til lettere og praktiske hensyn, så skulle det ligge under Ukraina-regionen. Men dette var jo en tid Ukraina ikke var noen nasjon. Ukraina ble jo en nasjon kun som følge av Sovjetunions fall. Og derfor så søkte de og ville bli en del av Russland igjen. Og det er ikke sånn at Russland har invadert Krim. Krim har vært russisk i mange, mange hundre år. Helt siden de beseiret Khazar-folket som bodde der opprinnelige, som støttet det ottomanske riket. Så har Krim vært russisk, og det er mange og 90% av russiske innbyggere der. Det er det også i Donetsk og Luhansk, som opprinnelig fra gammelt har vært russisk. Men i 2014, da, etter det kuppet, så startet en massiv opprustning i Ukraina, der NATO pumpet inn store mengder våpen, ammunisjon, artilleri, tanks, og sendte også NATO-offiserer til opplæring, og for å forberede kommende krig mot Russland. Så innen Russland gikk inn der, så var Ukraina en av de største militærmaktene uten atomvåpen i Europa, bortsett fra Russland. Det er mange som ikke er klar over det. Det ble tegnet som om at vi må støtte Ukraina, de har ingenting. Nei, de hadde forberedt dette i 8 år. Og jeg skal ikke si hvem det er, for det er ganske nært, som satt på båt til Tyskland og kom i samtale med noen NATO-soldater som fortalte at de skulle til Ukraina med i skjul og frakte masse tanks som skulle fraktes over der, og det var ingen som visste det, og det var hysj-hysj. Og disse fascistmilitsene, de fikk frie tøyler i Ukraina etter Maidan-kuppet til å angripe etniske russere. De ble forbudt å lære bort sitt morsmål, særlig mot sivilbefolkningen i Donetsk og Luhansk. De henrettet russiskvennlige ukrainere. De stengte folk inne i fagbevegelsens lokaler i de områdene og tente på og angrep politikeres hjem og andre sivile. Og så ble det en økende mengde med daglig bombeangrep mot befolkningen i Donetsk og Luhansk. Og selv om de selvstyrte områdene, for det var selvstyrte områder, vi snakker ikke om områder dette som bare var som en kommune eller fylke i Norge, Donetsk og Luhansk,
som også Krim, var sterkt selvstyrte. Nesten litt som Amerikas forente stater, at de har veldig selvstyre i de individuelle statene. Og selv om de ikke var blitt gjeninnlemmet i Russland, så måtte de da begynne å kjempe en motstandskamp sammen med frivillige, helt til president Putin i 2022 sendte tropper inn. Og de siste 3 dagene før Putin sendte tropper inn i Ukraina, så ble det sendt og bomba mer enn 5000 bomber fra Kiev-regimet, med særlig Azov-militsen i spissen, på utelukkende sivile mål i Donetsk og Luhansk. Skoler ble bomba, privatboliger ble bomba, og grunnen til at jeg vet om dette, for jeg har jo ikke følt en eneste russisk nyhet. Jeg har ikke sett og selvfølgelig norske nyheter og sånn, det vet jeg som propaganda, så det følger jeg ikke. Men jeg har helt siden før Maidan-kuppet fulgt britiske, amerikanske og søramerikanske reportere som har rapportert inne fra Ukraina. Og frem til noen uker cirka, var det vel, noen dager, en uke, etter at Russland sendte tropper inn, da koblet Kiev og Ukraina ut webkameraer som sendte live fra forskjellige byer. Men frem til det så følte jeg også live-kameraene. Så jeg så jo når det kom på norske nyheter, så tenkte jeg ser webkamera her, dette stemmer jo ikke. Det skjer jo ikke. Og så viste de at russiske tropper hadde bomba boligfelt. Men så jeg på webkamera at de hadde satt opp svære artilleri mellom boligblokker, hvor det var disse forskjellige militsene som brukte hakekors på arme og sånn. Men, dere sitter her og glor. Velkommen til dagens historiehjørne. Det blir ute i skiløypa i dag. Ja, kommer til å ta hoveddelen når vi setter oss ned. Og i dag så skal jeg peke på noen som har vært litt neglisjert, og det er motstandskvinner under krigen. Ja, det å gå på ski, det var noe mange motstandsmann og motstandskvinner måtte kunne beherske. Og ofte at de kom seg unna tyske jegertropper fordi de var flinkere til å gå på ski. Norske motstandskvinner, dem var det ganske mange av, faktisk. Ja, her kom jeg og sjefen, min kjære frue, til en gapahuk. Vi har ikke vært der, det er mange år siden jeg har vært her, så denne var bygd i 2016. Vi er på Østsinjåsen nå da. Så her kommer jeg nok til å ta resten av historiehjørnet mitt nå. Der er sjefen. Ja, der var vi på plass i gapahuken. Fra Gjermunds historiehjørne her. Det er så fin utsikt her, så jeg tror jeg snur den. Vi ser helt til Randsfjorden, faktisk, påpekte min kone Pone her. Kvinner og motstandskamp i Norge. I mange år etter krigen så ble kvinnenes innsats i motstandskampen glemt, eller snakket veldig lite om i Norge. Selv om det stort sett var menn som fortalte om motstandskampen etter krigen, så var faktisk damenes innsats minst like viktig, og i de fleste tilfeller utførte menn de fleste av sabotasjene og væpnet kamp mot tyskerne, mens kvinnene hadde andre roller. Men det var også en del damer som faktisk var med også på skarpe oppdrag og i strid og sabotasje. Men damene hadde fremfor alt de viktigste oppgaver i den illegale pressen. De skjulte og smuglet flyktninger. Mange damer spionerte og skaffet mat, husly og klær til motstandsfolk. Mange damer som ble oppfordret til å ta arbeid, og også innlede forhold med tyske okkupanter. Det ble dem for å kunne hente ut hemmelige opplysninger eller skaffe falske pass og andre dokumenter. Og alt det gjorde dem med både fare for tortur og dødsstraff, og uten å få kred for det etter krigen. De drev motstandsarbeidet side om side med gutta,
Og måtte selvfølgelig ha et like stort mot, og hadde like stor risiko som alle motstandshelter av menn da, som ofte tatt fram. Og etter andre verdenskrig så var faktisk mange av dem som ble kalt tyskertøser, og som ble skamklipt og banka opp og voldtatt, fordi de mente at de hadde hatt forhold da, med tyskere. Og mange av dem var også egentlig motstandsfolk som hadde vært undercover da, for å spionere. Så det ble gjort veldig mye urett i Norge mot dem. Og også de andre av motstandskvinnene, så fikk nesten ingen av dem heder for offer og innsats. Og man regner med at det veldig store mørketall i forhold til hvor mange dette dreier seg om. Men jeg kom over en sånn offisiell liste, og da regnet man at det minimum var 4000 kvinner som var politiske fanger. 26 damer mistet livet i motstandskamp. 150 ble sendt til fangeleire i Tyskland, hvorav 11 døde. Og 5 døde i fangenskap i Norge, og det døde vel 3 da, i kamper med den offisielle hjemmefronten. Og 4 omkom under flukt til England, og 3 vet de at ble henrettet. Og i den vanlige offisielle etterretningsorganisasjonen og motstandsgruppene, Milorg og sånn, så var det egentlig ikke mange damer, selv om det var en kvinnelig leder i Mikkeltjenesten, da, som var en etterretningsorganisasjon i Milorg, Inger Johanne Strømme. Og du kan si de myndighetenes motstandsbevegelse var det da ganske få damer, selv om noen var der og noen hadde lederroller. Men i de kommunistiske motstandsbevegelser så var det faktisk mellom 20 og 30% av aktive sabotører og motstandsfolk var damer. Og det var dem som først begynte å bruke kvinner som blant annet kurere i motstandsarbeidet. Og noen kvinnelige medlemmer deltok også da i både sabotasjeaksjoner og likvideringer. Da Osvald-gruppas gjenlevende medlemmer ble hedret med deltagermedalje eller sølvfat i 2013, så var 2 av de 8 mottakerne, dem var kvinner. Det var Signe Råsum og Anne Marie Malmå. Og mens Mari Valmø hadde en mer støttende rolle, da, så var Signe Råum Johansen, da, som var født, aktiv stridende i Osvald-gruppa, som også min grandonkel var sentralt medlem i. Og hun gikk under dekknavnet Grete. Og hun var da en av de aller siste gjenlevende av Osvald-gruppa. Og jeg møtte jo faktisk hun for noen år tilbake på et minnetreff på frigjøringsdagen for Osvald-gruppa på Sollia her i Vest-Oppland. Og da fortalte hun fra opplevelser både under striden og flukten etterpå fra Sollia, og det var en veldig sterk opplevelse. Sterkt, som jeg gjerne vil ta med til slutt, var det også å lese dette leserinnlegget som jeg bare vil sitere nå, rettet til biskopen og generalen etter en minnegudstjeneste for de falne motstandsfolk etter andre verdenskrig. Og da var det flere som skrev og hadde samlet leserinnlegg. Det var mange tilhørere ved minnegudstjenesten søndag i Domkirken, som til tross for den vakre talen, både de og general Rudge holdt, gikk fra kirken en smule beklemt. Ja, det gjorde det direkte ondt, da vi forgjeves måtte vente på noen ord om våre falne kvinners innsats. Ja, det føltes som urett og utakk at man ikke en eneste gang hørte dem nevne en gang ordet kvinne i forbindelse med de helter som har falt for Norges land nå nylig. Og de vet nok sikkert, herr Fjellbu, at vi også her i byen og i Trøndelag har kvinner som har dødd for sitt land. Vi kan jo bare nevne Johanna Mattesson, men det er mange flere. Disse ord er for å be om at de og andre ikke helt skal slå en strek over den innsats landets kvinner har gjort ved å gi sine liv og offre sine liv for Norges frihet. Da biskopen nevnte søndag, dere som har mistet en mann, en sønn og en bror, da ventet noen av oss
med forventning at det skulle bli tilføyet dere som har mistet mor eller søster. Men nei da, det kom ikke. Kanskje satt det der i kirken noen som hadde mistet nettopp en mor eller søster i motstandskamp. Ja, det var det leserinnlegget. Så la det være lille historiehjørnet her, og det som jeg sa på det første historiehjørnet, at disse historiehjørnene vil hovedsakelig være historier fra andre verdenskrig som blitt veldig lite fortalt. Så la oss minnes da alle våre modige damer som kjempet og døde for vår frihet. Og der jeg fortsatt. Ha det. Det å vite liksom det historiske bakteppet, både løftene til Gorbatsjov i sin tid og den nære historien, så det i hvert fall en ting som klart for meg, det at det en 100% løgn at det var en uprovosert invasjon. Noe helt annet at man kan mene at krig aldri noe løsning. Men så jo spørsmålet liksom, hva forsvar, hva selvforsvar? Hva skal man godta mot eget folk i landområder som har vært det landet sitt? Hvis svenskene nå, at vi kunne skille mellom hva som var nordmenn da, i Jämtland og Härjedalen, hvis nå svenskene bevisst begynte å slakte ned og drepe alle med norsk herkomst i Jämtland og Härjedalen, ville det da vært et uprovosert angrep om nordmenn sendte styrker inn for å beskytte norske etterkommere i Jämtland og Härjedalen som opprinnelig var norsk? Ja, mener du det, så da henger det på greip. Men hvis du mener at det, nei, det jo, det måtte vi jo kunne gjøre da, så det egentlig det Russland har sagt, eller gjort da. Og særlig selvfølgelig at Zelenskyj åpent begynte å snakke om å utplassere rakettbatterier på grensa til Russland, som var så nærme Moskva, at Moskva ville stått uten forsvar. Det ville ikke vært mulig, selv om de har et veldig avansert luftvernsystem, og vi ser jo det nå, at de har jo sendt droner mot utelukkende sivile mål, ukrainske militære da. Men det jo mye som tyder på at det NATO-styrt, så hvert da, i hvert fall tidligere. Krig jo fælt uansett da. Så... Ja. Og jeg har ingen formening om at hverken Støre, Solberg, Putin, Trump, you name it, noe ufeilbare helter, noen av dem. Men det ingen tvil for oss som kjenner historien og har studert historie, og som også da, som jeg sa, fulgte Ukraina-konflikten tett fra 2022. Fordi jeg interesserte meg for det. Jeg kjenner også mennesker som kommer fra de områdene. Og det ingen tvil om at har du historiekunnskap, så vet du at det ikke dreier seg om noe uprovosert angrep og invasjon fra Russland. Når man i tillegg da, som jeg også fikk jo så masse rapporter fra dem jeg har fulgt i flere år, en britisk uavhengig reporter og en fra Sør-Amerika, rapporter om hva russiske soldater gjorde da, så viste det seg at det var tvert imot. Det hva de NATO-støttede styrkene i Ukraina hadde gjort. Og så snudde de det som et anklage mot Russland. Og da følte jeg at galskapen og løgnen den ble så total. Og jeg har som sagt, jeg har aldri fulgt russiske nyheter, men kun da uavhengig vestlige reportere. Som opprinnelig da var reportere som var anerkjente og sånn i Vesten, men etter at dem viste en annen side og sannheten, så har de jo blitt forfulgt. Altså han britiske, han har jo blitt fratatt eiendommene sine. Kontoene hans fryst i håp om at hun skulle fryse den ut, at den ikke skulle formidle det mer. Og når han tidligere fikk reportasjer og sånn inn på mainstream media, så var det stopp. Og da ble han flagget som en pro-russisk reporter. Klart krig forferdelig, det vel blitt noe... Ja, det jo i hvert fall de mest uavhengige anslag at det cirka 1 million ukrainere drept, og potensielt 500 000-700 000 russere som drept i denne krigen. Så det jo krig ille, og
det klart at når en ser enkelte nordmenn hvor krigshissige dem for det rett og slett, altså det kjennetegnet på når det usunn krigspropaganda, det hvis fienden blir fremstilt både ond og svak. Ja, for det det nå, vet du. Ja, de kan godt fremstille noen ond. Det sant, så det kanskje at den sterk, men hvis, det skal du legge merke til, at hvis den fremstiller en som gjennomond og hitter og fæl, men samtidig skal på en måte degradere den til å være svak, da det alltid usann krigspropaganda. Det en sånn veldig grei ledetråd på å vite om du hører nyheter eller om du hører propaganda. Hvis den fremstiller noen som både ondskapen selv, men også svak, fordi den prøver da å fremstille dem så ond at vi ønsker liv av dem. De bygger opp under hat og hets, men så prøver de å få fremstille dem samtidig så svak at vi ikke redd for dem. Og det det de har forsøkt nå, at store Russland, han måtte kjempe mot Ukraina, så gir de inntrykk at den ond, at den har prøvd å gjøre mest mulig skade, og hadde den prøvd å gjøre mest mulig skade, så hadde Ukraina vært utryddet uten atomvåpen, ikke sant, på noen få uker. Men det jo broderfolk, og de har jo prøvd å spare, det jo det vi har lagt merke til. Jeg så han britiske, nei, unnskyld, det var han fra Sør-Amerika. Han sa, det helt utrolig, sa han, hadde sett både russiske jagerfly som kom over, ikke slapp dem bomber, de patruljerte, tanks som ikke skjøt, selv om de hadde mulighet til å skyte til stillinger, men det hadde vært som en sånn massakre. Og stadig vekk så han at det ble skytet fra boligområder, artilleri mot russiske styrker, særlig de første ukene, uten at russiske styrker besvarte ilden. Så det jo helt åpenbart at de prøvde å spare liv. Og en amerikansk som ble intervjuet, han hadde sett en del film. Han var tankssjåfør i amerikanske hæren, og han hadde sett film hvordan russiske tropper, liksom når det var sivile som sto i veien i gata, hadde da rygget unna og dratt rundt. Vi hadde fått beskjed, sa han, i amerikanske hæren, når det var sånn, vi fikk beskjed bare om å kjøre rett over. Hadde ingen betydning om den fremstod som sivile. Hvis noen sto i veien, så anså vi det som en del av det landets militære styrker. Så han var blitt overrasket over hvor forsiktige Russland var i forhold til USA. Men så det viktig å ha med en ting til. Og det at krigen, den har hardnet veldig til. De hadde fangeutvekslinger hvor, og jeg så jo film av det, hvordan ukrainiske soldater som hadde vært i fangenskap, kom tilbake at så litt dradd ut i ansiktet, men ved god helse. Og så kom det, og det så vi på film etterpå, russiske soldater som var kappet av beina, de var kappet av hendene, kjønnsorganer var kappet av da særlig Azov-militsen. Og det klart at det gjorde et lite vendepunkt i krigen, så da på en måte, da ble det mye mer rått. Så jeg ikke tvil om at det har vært rå krigføring etter det, men det ikke Russland som begynte. Og jeg personlig, jeg har jo ikke noe sånn behov for å støtte den ene eller den andre. Men det verste jeg vet, det har jeg alltid bydd meg mot. Det løgn, lureri og bedrag. Og de skal liksom ha oss til å ha en følelse, vi skal liksom ønske krig. Og så skjønner de ikke hva de ønsker og ber om, for at vi vil oppleve en mye tøffere krig, hvis vi fortsetter å hisse til krig mot Russland, betjene Ukraina med våpen og bomber som blir brukt mot sivile, og hvis det skulle blitt fullkrig, da ville vi nok oppleve det verre enn, for tross alt ukrainere og russere broderfolk. Så det må vi være klar over. Så så vi får håpe de får orden med fredssamtalene, og at han Trump mener alvor, at det ikke bare spill og sånne ting for galleriet da. Det vil vi se, for at Putin har jo gått ut flere ganger og tilbudt fred, men han kommer ikke til å godta at Donetsk, Luhansk og Krim, som har langt over 90% russisk befolkning, og som har stått under skyts fra
paramilitære nazistiske militser og Azov-militsen da, som har blitt en sentral brigade i Ukraina-hæren, at de skal få fortsette å... De vil ikke trekke seg ut og overlate dem til folkemord. Det vil ikke skje. Og så vil de nok ikke godta at Ukraina skal bli enda en front fra NATO som utplasserer raketter. Det sa de at Ukraina må være nøytrale. Hadde de vært nøytrale og respektert befolkningen i Donetsk, Luhansk og Krim, at de ville være en del av Russland, eller i starten så ville de være selvstendige, men de fikk jo ikke være det heller. Så gikk Putin til og med på at Donetsk og Luhansk skulle få bli ukrainisk, men at de skulle få selvstyre og få lov til å ta vare på sin russiske identitet. Det godtok ikke Storbritannia. Boris Johnson og dem kom der og nekta Zelensky å inngå den avtalen. Det var jo en gullavtale. Og så har de jo nå siste året tatt på alle fronter mot Russland, og han vil nok ikke, garantert ikke godta det i dag. At det overlates tilbake til Ukraina igjen. Spente tider. Ja, det er spennende tider. Og det er viktig altså, å være klar over at enhver nyhet, uansett om det handler om covid, Ukraina, Midtøsten, Israel, vaksinen, alle nyheter som man merker at dette setter følelsen i sving, da er det som regel alltid en agenda og propaganda bak, uansett hva det er. For de er ikke opptatt da av å bringe objektive nyheter, men de skal gi deg en følelse, de skal få kontroll over hva folket føler og mener om en ting. Ikke for å opplyse deg. Nei. Det er jo greit å ta med da, i og med at jeg har jo nevnt litt om innimellom toucha inn på det med Ukraina-konflikten og de tinga, så var det greit å ta med litt historisk et bakteppe. Ja, men skal vi runde av snart da? Ja, du har ikke noe å tilføye? Nei. Noe visdomsord? Nei, jeg tror du har fått brakt fram det som er å bringe fram her. Du har satt deg godt inn i saken. Nei, men den er grei. Da får vi si takk for i dag. Så får vi se etter hvert. Vi har forskjellige planer. Så det blir helt annerledes vlogger og sånne podcast-episoder etter hvert også. Så ha det godt, folkens! På gjensyn.